Hallo folkens, dette er bare en kjapp oppdatering om at Spherical kamera 360 degree view, det ligger en video til det i beskrivelsen, det er helt sykt. Du styrer videoen med ditt eget kamera når du beveger telefonen rundt, og det er ganske crazy. Så gå på den linken i beskrivelsen, jeg har aldri sett noe lignende, og det er helt crazy. Så du må bruke telefonen da, og jeg vet ikke om det funker med Apple, men det funker på Android i hvert fall. Så du beveger telefonen rundt, og så ser du rundt i videoen, det er helt crazy. Så jeg ville bare dele det med dere, og det kommer flere videoer snart, så... Link ligger i beskrivelsen. Vi snakkes. Ha det bra.